Vi satte det opp samme år jeg kom, fyret ved Tornehamn. Båten behøvde lys, så det ikke gikk feil. Malmen skulle frem over Tornetresk, syv mil sjøen, der vika var djup og farlig for åra og seg. Det var norskan som bygde de båten, åttring og fembøring mest. På vintern gikk malmen på isen med slede og hest, med slede og hest. Som århundreskiftet var snart.